That's what those lovers do. Velkommen til en helt ny video. I dag så skal jeg faktisk ha en typ collab. For i dag så skal jeg ha fem typer personer på Snapchat. For at, ja, det er et par raringer på Snapchat. Og litt sånn forskjellige mennesker. Litt forskjellige typer snappere. Så jeg tenkte at vi må jo garasjekke ut det her. Jeg har hest stemme fordi jeg var på party i går. Og sånn blir det. Ja. Så, hvis dere går på Sandra Beauty sin kanal, altså Sandra, så linker jeg den under. Og da er henne også fem type snapchattere. Jeg har en collab da, så hvis dere går over og sjekker på hennes kanal, så ser dere hennes personer. Så det er treikt opp i hele dag, ass. Jeg vet ikke hvor lang denne videoen blir, men jeg skal prøve å få den til å bli så interessant som mulig. Og snakke litt rundt det. Og jeg vet ikke om jeg har de beste snapchatterne. Men det er jo en del snapchattere der ute, så jeg tenkte at hva er det som egentlig kan gå gærent? Så vi kan starte med filtersnapperen, og det er den som alltid bruker et Snapchat-filter. Altid på My Story bruker et harepus med for Og det er den personen da som sitter med forvrengt stemme og ser som en kanin, eller ho-filtre, eller hva enn det må være. Uansett så står det med det der filtret sitt. Neida, jeg er den personen selv. Jeg bruker filter veldig mye. Fordi at jeg føler meg søt hvis jeg kan være en kanin. Se, jeg er en pusekatt. Elskfilter. Oh shit. Jeg får dreies. Herregud, jeg elsker filter. Jeg får meg til å bli en helt annen person. Liksom bare... det her er min favoritt. Det her er kaninfilter, og jeg elsker kaniner. Jeg elsker stemmen jeg får, fordi det høres ikke ut som meg. Den her er så kul, da. Asj, jeg har noe mellom tennene. Ja, men i hvert fall i dag så skal jeg egentlig bare chille. Look at me. Og den her er liksom for de som vil se helt annerledes ut, liksom. Og det er... Yeah! I'm a bad cat, you know. Person nummer to på Snapchat-lista. Den som alltid sender, skjer, hva gjør du, søpp, skjer i kveld. Til alle på lista si. Altså, den spør bare om skjer, søpp, hva gjør du? Det er det mest irriterende jeg vet om. Det er veldig hyggelig, men den personen som alltid sender skjer uansett, og selv om man ikke får sånn svar, fortsetter å sende skjer. Hint! Her er hintet. Ser du noe nå? Ser du hintet nå? Nå da, ser du hint, eller? Person nummer tre som jeg har valgt ut er fellessnapperen. Og det sier seg selv, det er den personen som alltid sender samme snap til hele lista, eller sender alltid den ene snappen til en til. Liksom fellessnapperen. Du får en snap, og så det er liksom sånn, hvis vi jentene da er på jentekveld, eller bare sitter sammen, og så får vi en snap. Og så får den andre en snap. Og så plutselig så sitter telefonen der og bling, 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 bling. Alle har fått snapp av den samme personen. Ja, og det sier seg selv. Det er den som snapper med alle, det. Jeg skal sende, herregud, sykt. Vi hadde det syke i går. Sånn, og så sender vi den til alle på lista. Sånn. Den fjerde personen er My Story-snapperen. Og det er den som skal legge ut alt på My Story. Uansett, og den skal dokumentere alt den gjør på My Story. Og denne føler jeg meg veldig enig, fordi jeg har jo en Snapchat til dere, som heter Yte Amalie Olsen. Add meg. Og der, når jeg er aktiv på den, så snapper jeg hele dagen og snapper alt jeg gjør. Men det finnes altså personer som snapper enda verre. De snapper at de går, de snapper at de tar opp en kopp, de snapper at de smiler til en person på gata. Det er alt! Alt skal dokumenteres, og det er sånn, can you not? Ja, hallo alle sammen. Nå skal jeg egentlig bare snappe min tur til butikken. Og litt sånn der, så det jeg har på meg er det her. Og i dag er det en skikkelig bra dag egentlig. Jeg har gjort sykt mye. Jeg har sovet sykt lenge, og så har jeg egentlig spist, og det har vært veldig fint. Så ja, nå kan dere være med meg på butikken, så skal jeg filme hele dagen min. Det blir sikkert kjempeuinteressant, men det blir... Ja, følg med!
Den siste personen jeg har valgt ut i min snap-familie i dag, holdt jeg på å si, er Kylie Jenner-snapperen. Og det er ikke Kylie Jenner, det er de som tror de er Kylie Jenner. De setter på seg filter og setter på sånn her, altså jeg hører på sånn musikk selv hele tiden, og det er sånn rap og sånt da. Setter på det og sitter der og bare sånn... Hallo, hvem tror du at du er da? Det er bare Kylie Jenner som kan gjøre det og se bra ut. Nei, ok da, men... Men den personen er ikke jeg. Jeg synes det er dritkleint. Unnskyld, ser jeg det så cringe jeg. Du må være en kjent person. Jeg vet ikke hvorfor det blir mer naturlig for meg hvis jeg er en kjent person. Ok, så det her var egentlig denne videoen. Som sagt, den ble sikkert ikke så veldig lang, men jeg prøvde så godt jeg kunne. Og gjerne gå og sjekke ut Sandra sin video for å se hennes Snapchat-tre. Tusen takk for at du så på denne videoen, og gjerne legge ned en like, og gjerne kommenter under om du vil ha flere sånne her videoer, om det skal være Instagram-personer, eller YouTube-personer, eller whatever. Så ja, tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi. Ha det bra! Love you!